Hva skjer i verden i 1912? Ikke så rent lite. Sonja Hennie ble født. Titanic drar ut fra Southampton. Roald Amundsen har erobret Sydpolen. Og Oscar Mathisen gjør rent medaljebord under VM på Frogner stadion. Og en uke før jul på Listerlandet får Ole og Katrine en sønn. Jens Olav Valås Selvåg. Han forteller selv om et hjem med sosialt engasjement og stor hjertevarme. Men noen skrekk for autoriteter får han ikke med seg hjemmefra. Jeg har aldri akseptert en ting fordi det var en autoritet, enten en av foreldre eller lærere, som har sagt det. Det måtte være selve saken som skulle overbevise. Og derfor har jeg sett relativt fordomsfritt både på myndigheter og paragrafer. Planen er at unge Olav skal bli lege som sin far. Men da han er 17 år, dør faren, og familien får det trangt økonomisk. Et ingeniørstudium er kortere og rimeligere å gjennomføre. Olav har dysleksi, så valget faller på det mest praktisk orienterte. Bygningslinja. Som nyutdannet flytter Olav til Oslo og får jobb hos entreprenør Fredrik Ringnes. Etter hvert blir han medeier og overtar til slutt hele butikken. I 1937 gifter Olav seg med barndomsvenninnen hjemmefra, Andrea Marie Dea Brøvig. Når krigen kommer til landet, slutter Olav og brødrene Otto og Alv seg til Milorg. Og mot slutten av krigen ble Olav våpensjef i Milorg under dekknavnet Ingvald. Allerede før krigen satte inn, var det kritisk boligmangel i Norge. I 1945 må minst 100 000 hjem bygges, og det raskt. Folk bor i telt i Nordmarka, i gamle båter, i brakker og skur. De som har husrom, blir tvunget til å innlosjere bostedsløse i allerede trange leiligheter. Er det innlagt vann her? Nei, det er det ikke. Det har vært, men det er rustet igjen alt som heter rør, så det er ikke noe mer vann her. I 1948 har boligunderskuddet i Norge steget til 130 000, og Olav Selvåg klarer ikke sitte stille og se på. I et åpent brev til Stortinget og i blader og artikler går han til frontalangrep mot byggeforskrifter og politikere. Som bekjent har ikke boligreisningen efter krigen svart til forventningene og til de store forespeilinger fra regjeringens og boligdirektoratets side. Første betingelse for en rasjonell sosial boligbygging er at den holdes innenfor det muliges ramme økonomisk sett, så den kan gjennomføres for hele folket. Og den eneste mulige måte å få dette på var ved å halvere prisen, for vi fikk jo ikke flere, hadde jo ikke flere midler, vi hadde begrensede ressurser til disposisjon. Og jeg lanserte derfor slagordet heller 30 000 boliger til 15 000 per stykk, enn 15 000 boliger til 30 000 per stykk. Olav Selvåg hevder at han kan bygge et hus til et budsjett folk har råd til, altså til 15 000 kroner, og ikke til 30 000 som er dagens standard. Avisen Morgenposten stiller med tomt og penger, og utfordrer Olav Selvåg til å bygge huset. Disse bildene viser det sikkert mest omdiskuterte nybygg i Norge etter krigen, Selvåg-huset på Ekeberg i Oslo. Huset er kommet på om lag 30 000 kroner, og inneholder to leiligheter av tre værelser, kjøkken og bad. Det har vært offentlig befaring av huset, og her tar ingeniør Selvåg imot gjestene. Her er vi inne i stua, som virker stor og romlig. Det er kanskje lavt under taket, men det vesentlige denne tiden er sikkert at den har tak over hodet i det hele tatt. I løpet av tre korte måneder står Ekeberghuset ferdig. Huset bryter bygningsloven og gjeldende forskrifter på alle mulige punkter. Konklusjonen til Oslo bygningsråd er at huset overhodet ikke kan godkjennes som permanent bolig. Når Selvåg kom med sine løsninger, så ble det jo liksom, nei, dette kan jo ikke gå, dette her blir jo bare noe skur, det blåser jo bort. Og i alle fall kommer det ikke til å stå der mer enn 40-50 år, så det var masse sånne motstand kan du si da, mot hans konsept. For det var ikke noe tvil om at han tråkket inn i det norske, eller byens miljø med betydelig autoritet, og en skjønte veldig tidlig at den mannen gikk ikke an å knipse bort.
Jeg vil si at Selvåg har gjort mye for fremgang i Norge her også, selv om han ikke falt olja. Som en konsekvens av Ekeberghuset blir bygningsforskriftene til slutt endret, og siden da har alle norske hus blitt bygget etter Olav Selvåg-metoden. OBOS var Arbeiderpartiets verktøy for å løse bolignøden på en sosial måte. Selvåg var ingen diplomat, og han skaffet seg mange uvenner da han gikk til angrep på blant annet OBOS. Vi forsøker å drive rasjonell produksjon av boliger, hvilket i grunn stort sett er et ukjent begrep i Norge. Og OBOS følger jo i store trekk det gamle mønsteret, som jeg har gitt uttrykk for det før, men hvis man ga det som diplomoppgave på en høyskole for å finne ut det dummeste system, så ville fasiten bli omtrent det som OBOS hittil har operert etter. Og da blir resultatet deretter. Den første fasen hvor jeg da kjente til ham, da er jeg liten gutt som sitter ved frokostbordet sammen med mor og far. Jeg har jo hatt en veldig spesiell oppvekst, og vi hørte mye om Selvåg gjennom 50-tallet. Og på den tiden så var jo tenkningen, både i kommunen og ikke minst i Arbeiderpartiet, at det skulle jo være OBOS som ordnet dette. Og det husker jeg de snakket mye om, og det var viktig da å forsvare det bestående, og ikke være så positiv til en som kom utenfra og hadde egne ideer. Etter hvert ble Einar Gerhardsen en varm tilhenger av Selvåg, men Oslo Arbeiderparti kan fremdeles ikke tåle mann. Til stor ærgelse er huset like fint i dag som den gang. Olav Selvåg får aller nordisk lov av Oslo kommune til å utvikle et nytt boligfelt ute på landet, som skal få navnet Veitvet. Her besøker vi byggeplassen på Veitvet, der Oslo kommune lar oppføre 20 boliger for de verst stilte husløse. Etter en hissig debatt ble planene vedtatt og satt ut i livet med imponerende fart. Jeg husker noen av disse her byggelederne våre var så imponert over hvor fint de fikk støpt takene, for eksempel. De fikk til mye bedre kvalitet. Og fikk av ellers folka sin til å gjøre en fremragende god håndverksmessig jobb ved første forsøk. Færre feil, som gjorde at jeg tror Selvåg Bygg sparte mye på kvalitet. Det var en ren tilfeldighet at Selvåg kastet seg ut i kampen mot bolignøden. Men han har kjempet for sine ideer. Det har grodd opp den ene Selvåg-grenna etter den andre. Det er fornøyde mennesker som bor. Her til Veitvet flyttet vi i oktober 52. Da hadde Selvåg 3,5 firemannsbolig. Og da var vi heldige blant de som fikk flytte inn der. Og her har jeg trivdes, og her skal jeg fortsette å trives. Olav Selvåg utvikler Veitvet med et helt unikt senter, med musikkskole, butikker, kirke, ungdomsklubb, bibliotek og mange andre tilbud. Og de som spådde at Veitvet skulle bli en slum, måtte bite det i seg. Olav Selvåg tar også imot utfordringen med å bygge skoler og et nytt sykehus i Moss. Terrasseblokken var også en Selvåg-oppfinnelse. Siktemålet med denne planløsningen er å kombinere eneboligens og boligblokkens fordeler. Man bor usjenert, men konsentrert i et bymiljø. Leilighetene vil koste fra 14 000 kroner til 23 500 kroner pluss obligatorisk garasje. Denne løsningen vi har sett her, hvorfor har ingen tenkt på den før? Det er deres svar at det ligger i tradisjonelle tankebaner, både når det gjelder hustype, leilighetsplaner, Og fremfor alt tekniske og økonomiske løsninger. Det har vært for dyrt, simpelthen. Olav Selvåg hadde mening om alt som hadde med byen og samfunnet å gjøre. Trafikken i Oslo måtte bort, og folk måtte få kontakt med fjorden igjen. Et lokk på Majorstua stasjon, lokk over Drammensveien langs hele strandpromenaden, med trafikken i tunnel under fjorden. Tegningene lå klare, Selvåg ville bygge gratis i bytte mot tomter. Men kommunen
og beboerforeningene sa som vanlig nei, nei og atter nei. I tillegg til å skape et fantastisk nytt boligområde, så løser man også 1500 meter Oslos trafikkbarrikade som skiller fjorden fra byen. Ja. Og det er et veldig viktig ting å få gjort. Jeg husker jeg så det Frognerstrand-prosjektet hans, altså grav ned veien og gjenvinn den strandpromenaden fullt ut. Så er det jo lett å se hvor glitterende det kan bli. Og den blir gjennomført på et eller annet tidspunkt. Selvåg var en av dem som gikk gjennom lydmuren, for ikke å si betongmuren, og greide å få sine visjoner realisert. Og det står til troende, det står der. Og det kommer det til å gjøre også. Så hans plass i historien om norsk boligbygging og norsk boligpolitikk, den er sikret. Det hadde jo blitt noe helt annet hvis det hadde basert det på at folk skal bo på de beste stedene. For en by er jo til for folkens skyld og ikke omvendt. De var vel i mange år en av Norges mest utskjelte menn, ingeniør Selvåg. Hvordan føltes det? I grunnen så føltes det ikke så tungt som folk kanskje tror. For det at jeg hele tiden følte at jeg var på trygg grunn og at de andre hadde urett. Og da er man sterk.